President, både saksordfører og representanten Vågslid har på en helt utmerket måte redegjort for den begrunnelse vi hadde for å fremme dette forslaget. Ja, de har redegjort, president, på en atskillig bedre måte enn det jeg som en mer enn voksen mann kunne gjøre. De har nemlig redegjort for det som ungdommens problem inne på boligmarkedet, nemlig usikkerheten når man har gjort denne store investeringen, som kanskje er den aller største gjennom hele livet. Og det er bakgrunnen for vårt forslag, president. Og derfor synes jeg kanskje det er litt underlig at veiene skilles da, når man er enig i problembeskrivelsen, at veiene skilles så kapitalt når det kommer til hva man har tenkt å gjøre med dette. Og til Vågslid var det vel, som spør om Høyre nå ønsker å regulere markedet, som jeg får lov å påpeke, president, mens jeg husker at dette har ikke noe med markedet å gjøre. Dette er forbrukerrettigheter. Vi ønsker å regulere forbrukerrettigheter, det har vi alltid ønsket. Vi ønsker tilsyn, vi ønsker regulering av forbrukerrettigheter etter hvert som samfunnet utvikler seg, og ingen kan si noe annet enn at boligmarkedet er et av de områdene som virkelig endrer seg i samfunnet. Og det er grunnen til at vi foreslår dette. Så jeg har også lyst til å peke på, når man sier at dette kommer for raskt etter at man allerede har vedtatt endringer, ja, de ligger kort bak oss. Det er helt riktig. Men man behøver ikke finlese forslaget for å se at vi ber regjeringen å vurdere dette. Og det tar ofte tid. Det er i hvert fall min erfaring. Og det illustreres veldig godt av henvisningene her til takstlovutvalget, som jo også da har omhandlet en del av disse tingene, særlig dette med obligatorisk tilstandskontroll. Den utvalgsrapporten ble levert 12. mars 2009. Den har snart 2-årsjubileum. Jeg er uenig med statsråden som skriver til komiteen og sier at det er lite hensiktsmessig å behandle det ene forslaget for seg, altså dette om en obligatorisk tilstandsrapport. Jeg tror tilstanden i boligmarkedet de senere årene tydelig har vist at det å ta ut den ene saken og behandle den for seg ville vært meget nyttig, og jeg tror forbrukerne ville tatt imot det med stor glede. Så litt til dette med økt reklamasjonstid. Der viser statistikkene at, og da er vi litt tilbake på de som rammes. Altså når det får gått 5 år av denne store første investeringen din, så viser statistikken at veldig mange store skader inntreffer etter dette. Så det er det vi ønsker å dekke opp. Og som inndekningsinstrument så har vi foreslått en obligatorisk byggforsikring som de har i Danmark. Den fungerer i kombinasjon med 10 års reklamasjonstid, og at man også kan ha garantistillelser. Og da har jeg også lyst til, president, å kommentere noe av det som statsråden skriver til komiteen, nemlig at en slik ordning vil bli fordyrende for entreprenører og de som bygger boliger. Ja, president, men jeg tror at det blir marginalt fordyrende. Og det har vi råd til i forhold til den sikkerheten det blir for forbrukerne. Men når statsråden er så vidt opptatt av hva som fordyrer boligbygging, så synes jeg man skulle sette seg ned i regjeringen, se litt på de byggeforskrifter, de endringer i plan- og bygningsloven som har vært gjennomført de siste 2-3 årene, og hvor aktører i bransjen kan fortelle at en vanlig enebolig eller en gjennomsnittlig leilighet faktisk har økt med flere 100 000 i byggekostnader. Og det er et faktum, president. Det er ikke noe jeg finner på her oppe. Og det igjen viser jo at vi må investere enda mer på grunn av kompliserte tekniske løsninger som skal tilfredsstille de kravene som stilles fra myndighetene. Og da, president, mener jeg at det må være enda større grunn til å se på beskyttelse av forbrukerne som bruker så mye penger i kanskje en gang i livet. Men president, alltid i balanse med det som er praktisk for næringen, og det har vi også tatt hensyn til i forslaget vårt.
Jeg fremmer ikke forslaget, fordi jeg oppfattet jeg ble fremmet av foregående taler. Takk. Det korrekt. Alle mindretallsforslag nevnt i dokumentet tatt opp.